Ostein, dette her, dette er nesten litt nervepinnende. Ja, det er jo det. Hva er det du har lurt meg ut på nå? Ja. Det er altså, vi skal besøke Tanita og familien, som er en av de forslagene som har kommet på Facebook, som fortjener blusbilletter. Attraktive, tilgang til alt mulig. Alt, ja. Ja. Og det som var litt spesielt, det vi falt litt for, er at dette er, dette er en kommende brud. Brud og brudgom som skal gifte seg etter hvert. Skal vi se den var? Ja. Den må du ta når vi åpner. Ja, så nå skal vi gå ned og se, for det skal være den der endehuset her nede. Men vi aner jo ikke, altså vi sporet denne personen opp via noen veninner og sånn i går. Og vi aner ikke om de er våkne, altså. Eller om de er hjemme i det hele tatt. Nei. Ikke peiling. Det er jo sommeren, så det kan jo hende at de er ute og flyr. Det kan jo sove, og her er jo to inngangsdører også, så vi kan jo ringe på feil dører også. Det, ja, det kan vi også. Men du, det er sykler og sånn ute, og det, vi er på vakre Notodden da, i dag. Så, ja. Nå får vi se. Det er en nydelig utsikt og greier, så de bor jo fint da, så... Ja, vi får se da. Det er jo ikke noe, det er jo det var jo som sist, hvordan ville du reagert hvis noen hadde bare ringt på døra? Sånn, nei, du, det kan jeg ikke love, altså. Så tidlig på morgenen og greier. Og... Hva er inngangsdøra her, tror du? Er det den, eller er det den der nede? Ja, det står den da. Skal vi se nedi, oi, sånn, det er leker som ligger i gården her nå. Den kommer nå. Nei, det må være den andre. Ja, vi prøver den andre der. Skal vi se da. Sikkert sånn at vi får banke på da. Gjøye meg også. Ja. Det er spennende da. Tidlig på morgenen og greier. Altså, det er veldig stille her i dag. Ja, stille selvfølgelig. Men det lager jo bare litt ekstra, så det er spennende da. For oss også skal jeg prøve en gang til da. Ja. Hadde vi vært ekstra drist nå, så hadde vi jo selvfølgelig åpnet døra. For den er kanskje stående, men det er kanskje litt drøyt. Det tror jeg kanskje vi ikke kan gjøre. Det kan hende med ut og trene på morgenen, vet du. Vi må prøve en gang til. Hallo? Her var det stille. Veldig stille. Ja. Det kan hende de sover alle sammen, så vi får en liten skits. Vi er det. Se. Hallo? Nei, Jostein, dette her spørs. Ja. Kikker ned til da, kanskje vi må ta litt. Nå kommer det noen. Hallo? Ja. Vi lurer på, er det mulig å få et kjapt ord med deg? Dette er en hyggelig overraskelse. Nå har vi vekket dem, vet du. Hei, hei, Tanita. Hei. Tanita, du må komme ut litt. Vi vet det tidlig om morgenen. Ja, men du kan ikke filme meg nå. Du, vet du hva? Vet du hvem denne mannen er? Ja, jeg ser det. Ja. Har du sett den før? Det er ikke min feil. Dette er altså Jostein, lederen for Bluesfestivalen. Ja, jeg ser det. Jeg heter Eirik, jeg er fra Varden. Og vi har noe til deg. Ja, jeg skjønner det. Og da kan du kanskje tenke deg hva det er for noe. Ja, jeg blir veldig glad. Ja, du blir det egentlig. Ja, jeg gjør det. Ja, her kommer vi om morgenen. Men det er jo dårlig gjort. Det er veldig dårlig gjort. Ja, men det er likevel, se her. Tanita, vi har altså bluesbilletter. Åh, fantastisk. For vi har jo forstått at det er et giftermål på gang. Ja. Ja, hvor lenge til det er da? Det er 5. september neste år. Åh, nettopp. Så du er i ferd med å planlegge litt? Ja, da vi har... Kommer litt på vei. Ja. Du, jeg får spørre, hvordan har du det nå, når vi kommer her og banker på døra di klokka... Først så ble jeg litt forbanna, egentlig, men nå er jeg veldig glad. Og det kameraet der var jo ikke så lett, men... Nei. Men det er litt gøy likevel. Ja da. Ja, det, vet du, det var helt fantastisk, ja. Det er en risk å få bluesfestivalen og verden på den måten her. Ja, så visste jeg at det skulle komme sånn litt, men det var ikke så tidlig. Nei. Altså, jeg skjønte jo at du hadde skriver, altså det... Ja, det er litt, litt skyld i det selv. Ja, det er jo min skyld da. Jeg visste ikke at det kom så tidlig. Du, dette er altså tilgang til alt mulig på blusen, så det er bare dette er passen du kommer inn på alt mulig, for det er jo din bedre halvdel. Alt mulig, ja. Alt mulig. Jostein, ikke sant? Ja, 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 fri tilgang til alle konserter. Skjønte da at dere... Men er det hele helgen da? Hele helgen? Å, jøss. Ja.
så skjønte det at det bryllup på gang, og at da vet vi jo penger går enn, eller sånn. Det sant. Ja. Nei, det var helt fantastisk. Ja, det var moro. Ja. Så da vi tillit. Da det tillit. Ja, det du, veldig fint. Smiler litt mer nå, da. Sånn, jeg skjønner, jeg vet ikke om jeg hadde åpnet selv, ja. Altså, det tror du kanskje ikke hadde gjort. Nei, to mannfolk er så i byen, da. Du, kos deg, så god er det, eller? Ja, det er det kan ikke bli bedre. Nei, det kan ikke det. Tusen takk.